oppgave skal da ta for seg en lite belyst tematikk, men noe de fleste av oss forholder oss til hver eneste dag, og noe du glad I, eller I hvert fall setter pris på å se folk surre seg borti, makkverk. Makkverk, ja. Ja. Ja da, oppgaven nå I dag som følger, ta med ditt sletteste arbeid. Oh, det dårligste arbeid, om du vil. Det kan jo være så mangt. Og hvem av disse har du høyest forventninger til da? Nei, det ikke ofte jeg har veldig høye forventninger til deg, Christian, men akkurat på den oppgaven her. Her tror jeg kanskje... Jeg har jo ikke mye slett arbeid. Nei, ok. Så jeg måtte grave. Men jeg jo, hva skal jeg si, jeg tar mye bilder med kamera, veldig glad I det, og manuell fokus og veldig sånn, bruker lang tid og har mye stolthet I det. Spol frem til, jeg tok gastroskopi. Ja, nettopp. Ja, jeg vet dessverre godt hva det Ja, ja, jeg vet det. For noen år siden, det ikke noe moro. Så da hadde jeg tatt og fått masse beroligende og surret rundt og ble ført ut I et slags lite hvilerom. Det vel kort å gå til kameraen som skal opp I ratata. Nei. Nei! Det den veien der. Og det den veien, det enda verre. Stemmer, det enda verre. Ja, det legen satte der. Ja, ja, riktig. Ja, ja. Begge dine. Så det 2,5 meter med sånt rør som skal dyttes rundt omkring hvis legen står sånn. Ja. Klemmer sånn. Ja. Så jeg fikk masse beroligende og ble litt borte og ble ført inn på et sånt venterom. Og der sitter kona mi I et veldig sånn fint lys. Så sier jeg til henne sånn, Isabel, få kamera, få kamera, få kamera! Så tar jeg kamera og skruer og holder på og knipser det fineste bildet jeg har tatt. Og du har fortsatt godt dopa ned da? Jeg var fortsatt godt dopa ned, og det det bildet her. Det det bildet? Oi! Ja. Nettopp, ja. Jo, jo. Det en veldig sånn vinkende kone på Lovisenberg, sånn sånn, hei gutten min, hva som går med deg? Jeg var kjempestolt av det, helt til jeg så det da. Hun har I hvert fall fortsatt, hun har møtet å være privat, se om du viser en bilder av henne. Det jo åpenbart. Men problemet bare at det jo sånn, egentlig så får jeg kanskje ikke 5 poeng, for dette jo sånn litt kule bilder ser ut I dag. Det det. Det jo egentlig et fint bilde. Ja. Og I tillegg så har du jo en veldig god historie rundt det, som jo hever det opp på et, ja det blir nesten kunst. Kanskje jeg får 5 poeng allikevel, ja. Vi får se. Vi får se. Det mulig ikke makkverk, det umulig å si. Tete? Ja, til vanlig så jobber jo jeg I radio, og det jeg jo veldig glad for. Snakketøyet på en måte mitt verktøy. Men det jeg har tatt med her, det ikke bare mitt sletteste arbeid, men et arbeid jeg gjerne skulle ønske har blitt slettet. Vi kan jo bare høre et lite klipp. Ok. Husk å klippe hekken før skolestart, det minner Statens Vegvesen om, skriver NTB. Massevis av barn skal nå gå og sykle til skolen, og Vegvesenet sier at folk må være med og sørge for at alle skoleveier trygg. Og P3-nyheter, det fikk du av Karianne Breivik Eldnes. Var du trevandus nå, Karianne? Nei! Nei! Det var ikke ekte! Det var ikke ekte! Du interessert I vegetasjon utenfor huset mitt? Ja, for eksempel. Ja, jeg har vært ute med hagesaksa her. Ja! Ja. Det en god følelse, det. Ja, det litt sånn, det jo spesielt nok å pushe 40 I ungdomskanalen, Peter, altså, men å behandle nyhetsankeret på den måten. Det. Ja, ja. Men du fikk en slags respons. Jeg gjorde det. Det ja. Kanskje det som gjorde det enda verre. Ja, ja, ja. Men det har skjedd verre ting også, altså, men likevel jeg skjønner at den vond da den skjer. Ja. Ja. Ok. Ja. Ja. Jeg har med... Oi. Oi, sånn. Nå. Brudekjolen min. Bryllupskjolen? Det der, ja. Brudekjole. Brudekjolen min, fra jeg var tenåringsbrud som 19-åring. Dette jo, representerer jo mitt sletteste arbeid. Du gifte deg da du var 19? Ja. Hæ? Riktig. Hæ? Hæ? Ja. Det høres som verdensrekord. Ja da, men det kan vi ta senere. Men, og den representerer mitt sletteste arbeid, for jeg gifta meg som 19-åring. Det var slutt 10 måneder etterpå, ja. 10 måneder? Akkurat. Ja. Det var 10, vi rakk ikke første bryllupsdag. Og man sier, det sies jo at man skal jobbe med forholdet. Det gjorde jeg ikke. Nei. Så det Skilt mitt... før papirbryllupet, rett og slett. Ja. Ja, og det mener jeg slett arbeid. Ja, det det. Så det er selve... Da står du ikke I det. Det selve giftemålet du legger til bords, ikke kjolen.
Nei, det, bare, det var det jeg hadde igjen. Ja, ikke sant? Ja. Er det sånn at du angrer på at du har skilt en dag i dag? Eller? Nei, nå har jeg tre barn med en annen, så det er... Ikke sant? Ja. Så ordnet seg. Ja, ordnet seg. Tuva, ja. Hva har du? Jeg gikk jo på Steinerskolen, så jeg har jo heklet mye lekser. Så jeg tipper det ligger en del slett arbeid oppe på loftet til mamma og pappa. Men jeg fant en gammel kladdebok, hvor jeg har skrevet en stil om Buddha. Ja. Og det er vel ikke så mye mer å si. Hvor gammel var du? Jeg vet ikke, men skriften sier vel tidlig barneskole en gang. Buddha ble hellig. De viste at han skulle bli noe stort. Og noe stort det ble han. Han ble tykk og stor. Det er slett arbeid. Men det var jo greit oppsummert. Jeg har fått med det viktigste. Ja, jeg tror det. Jeg holdt det. Bra. Stian? Jeg har med en bøttpløgg i gull av meg. Neida. Dette er gullegget, og det blir utdelt til den som har det flaueste øyeblikket på TV 2, uansett program, hele det året. Oi. Så jeg ser din buskhekk-klipping og høyner med dette. Dominique Maltei. You are... I'm not Dominique. You're not Dominique? No. Well, that... Whoops. All right. Det er Simona Meiler. Simona Meiler. Sorry. Yeah. Ja, hun kom til finalen, til semifinalen da. Okay, let's try to row this in land. Congratulations with the semifinals. I'm not in. Oh, I think there's some misinformation. I just got eliminated. Okay, Kaspar, tusen takk. Skal du ha. Det balle. Ja, det var kanskje det dårligste intervjuet vi har sett noen gang. Have a nice day. Jeg måtte kjenne skikkelig på, skal jeg dra dette fram igjen? Ja. Jeg så det nå, når jeg skulle ta det med meg, og det er så mye, altså jeg har fremdeles mareritt om det, og det er verre enn jeg husker det. Ja, for du var rett og slett utegående reporter under snowboard, var det OL da? Kan du tenke deg det? Altså jeg kan ingenting om vintersport, altså jeg klarer ikke å ake engang. Det er helt krise. Og så sendte de meg ned til Sochi for å være ekspertkommentator. Men var det fordi du var litt ung og kul og tenkte at det er det beste vi har på dette området? Ja, skal vi se her. Det blir deg eller Arve Juritsen. De gøtser på deg. Å, herregud. Å, det er slitsom. Ja, det er jo en del ting i potten. Ja. Hva går du for? Nei, her var det veldig mange gode løsninger. Så nå må jeg innrømme at det er litt vanskelig. Åh, det er mange som legger mye i potten her også, vet du. Nei, Kristian. Ja, jeg ser du ser på bildet. Det blir førsteplass siden du var dopa, jeg tror det. Førsteplass? Nei. Begynner på toppen? Poeng. Tuller du? Men et tall. Hender jo at et tall er førsteplass, men det er ikke det her. Åh, ja, sånn det. Her er det i bånd. Åh, ja, sånn det. Ja, men det er greit. Ja, så Tete, det blir to. Ja, såpass. To poenget. Ja, det gjør det, altså. Du er kjempe... Marte, du skal få tre. Jeg ble veldig svak for den Buddha-stilen der, så du skal få en firer. Stian, selvfølgelig! 5 poeng for en offervilje! For en offervilje. Og nå blir din oppgave å klikke her og se hele episoden inne på Discovery+. Tiden starter nå! Skal jeg peke på klikkeknappen? Ja, hvor er den? Her? Klikk her. Og nå blir din oppgave å klikke her.